Du har fortalt at norsk høyfjell er en av dine to lidenskaper. Den andre er kart. To lidenskaper. Ja, kart og høyfjell. Jeg tror jeg har flere. Men det er riktig at jeg er interessert i kart. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har samlet på kart hele livet. Jeg har en svær kartsamling. Jeg synes ofte det er hyggelig å ligge og lese kart på sengen. Der kan man tenke seg hvordan har folk det i disse dalene, hvordan har de den byen. Du kommer litt ut i verden. Du har jo også ansvaret for det første fullstendige kartet over Hamar. Ja, det var i 50-årene. Jeg jobbet en stund i en bokhandel i Hamar og hadde masse turister som spurte etter kart over Hamar. Det fantes ikke. Og så jeg beidgikk faktisk de fleste gatene her og tegnet etter kart i løpet av en sommer. Og jeg fikk jo min bokhandler til å utgi det. Det var egentlig med farver, men han ga det ut i svart-hvitt. Og vi solgte for 2,30 kroner, og det gikk mange tusen. Jeg tror vi har solgt 4,000-5,000 av det kartet. Ja. Men er det ikke bare kart du har tegnet? Du har også vært en habil frihåndstegner. Helt fra jeg var ung, så har jeg drevet å sysle litt med tegning. Jeg kom ikke så langt at jeg fikk min egen strek, men jeg har jo tegnet og portrettert min familie og litt av hvert sånn ellers. Vi snakket om kart. Det å skrive dikt er vel også på sett og vis å kartlegge. Selv har i alle fall du bidratt til å kartlegge litt av vår virkelighet, den ytre og den indre, våre omgivelser, vår sorg, vår angst, våre gleder.